Liten samtale med henne, så fikk gullmedaljen I fjor. Guri Skanke, velkommen hit. Tusen takk, Per, så hyggelig å få være her. Du, I fjor så sa du til meg når du vant, så sier du, Per Sundnes, nå skal vi til Helsingfors og kjøpe sko. Ja! Men jeg så ikke en sko. Nei, ikke ærlig, vi fikk jo ikke tid til noe annet enn å jobbe, rett og slett, og litt fest. Litt fest og jobbing. Jo, for det med jobbinga, det må ja. Du forklare. De som vinner toppprisen I kveld, de må dra til Serbia, kanskje være der I 10 dager. Mm. Og hvordan de 10 dagene? Altså det jobb hver eneste dag, det må finpusses numret, og det prøver, knallare prøver, masse prøver, jeg tror vi hadde, var det 17 prøver? Nei, jeg prøvde å telle over, at kanskje gjorde du låten opp til 20 ganger I løpet av disse prøvene. Ja. Og hvordan det å ha liksom plutselig, det stort I Norge, men der det enda større? Det var så svært, det var så virkelig, det nesten uvirkelig. Det var 300 mennesker som løp rundt og gjorde alt de kunne for at du skulle ha det bra, og det hadde vi virkelig, det var utrolig proft, og det veldig proft I Norge også, men der borte var det, det var, ja. Men hva gjør det med deg som artist da, når du vet at du har 300 stykker I ryggen som vil ditt beste? Du føler deg jo rimelig sånn trygg og privilegiert, ikke sant? Men du skal jo gjøre jobben, du jo helt alene når du skal ut der de 3 minuttene, det ingen andre som kan gjøre det for deg, så det veldig spennende, veldig spennende. Nei, og det sjelden at jeg ser Guri Skanke målbundet, men når vi gikk ut på den, for etter hver sånn prøvelse, altså dere, etter hver øving så var det da en pressekonferanse, og når du kom gående ut første gangen og så at det 500 journalister som sitter og venter på deg, så det var nesten så du datt om. Ikke sant, du tror nesten ikke det sant, og det som så rart med Grand Prix, sant, en egen verden som dukker opp, og de kan alt om deg, ikke sant, fra den andre siden av verden omtrent, det veldig spesielt. Ja, for du fikk spørsmål liksom om sånne musicaler som du har gjort for 20 år siden. Ja, ikke sant, det klart de veldig bra på research, disse menneskene, de vet hva de holder på med, og det veldig dedikerte mennesker også. Grand Prix det en egen verden altså. Mm. Ja, har du forandret noe for deg? Altså bare å få oppleve det, veldig, veldig sånn stolt, og du tror nesten ikke at det sant, for det så svært. Det veldig svært. Ja, det som sjokkerte meg nede I Helsingfors, det var nesten som at man var som et landslag. Ja. Men igjen, uten, altså det var bare hygge, og det var ikke så mye krig. Og det var det også veldig sånn, man tenker at det veldig konkurranse mellom land og alt, men alle var så positive mot hverandre, og det var så god stemning. Mellom prøver og så jeg har blitt kjent med masse fra andre land og det var veldig, veldig hyggelig, alle var veldig generøse ja. Og så sa du det at det var jobbing, ja. Og så var det fest det var ikke shopping, hvordan var festen da? Nei, altså det var jo altså, drikking det jo ikke så veldig mye man, hvertfall, altså, jeg kan ikke drive med det når jeg skal jobbe så hardt da, men det var mye representasjon, det var på en måte å bonde og snakke og lage ting for pressen og ikke sant det handler om å synes veldig mye, ikke sant? Ja, og så glemmer jeg ikke når du var på ambassaden. Ja. For det også sånne ting. Man kommer seg aldri på en ambassade med mindre man embedsmenn. Ikke sant, så ble vi... Men I Grand Prix så blir du invitert. Ja, vi blir invitert til ambassadøren, og det var veldig hyggelig. Og han var en veldig søt fyr, og synes det var veldig hyggelig å få selskap I ambassaden sin. Ja. Men hva skjedde siden Melodi Grand Prix? Vet du, da har jeg hatt fantastisk gøy hele høsten. Jeg har vært med I en forestilling som heter Showgirls, med 3 andre fantastiske jenter. Og vi har siste forestilling på lørdag. Men vi skal spille I sommer I Sandefjord på Park Hotel. Ja, så det har vært en kjempesuksess, og jeg har hatt helt fantastisk gøy, altså. Ja. Det høres litt sånn stresset ut, spør du meg. Så mye jobbing. Ja, altså det har vært et veldig hektisk år, men det jo det jeg elsker, ikke sant? Det å være denne bransjen hvor det syder og koker, og det skjer ting, og det kostymer og prøver, og ting skjer, du med på et tog, ikke sant? Det det som gjør at jeg har lyst til å være I denne bransjen, at det skjer masse, men det klart vi trenger pauser. Så nå skal du hvile litt. Men du, et ord som beskriver det du opplevde I Helsingfors. Ja. Jeg vil si bare sånn strålende. Strålende. Hektisk, men strålende. Du skal få en liten karamell med deg hjem. Jeg har klippt sammen litt fra vår dagbok I Helsingfors. Ja. Vi fra Norge. Your body next to mine. Feel the touch of your skin. In every move, I feel the beat. In every breath I take, I feel the rhythm of your heart. When I hear the music start, all I want is to be here with you. Nå det første gang vi går inn døren her, og første gang vi skal se. Hele hallen, rett og slett. Prøver. Første prøver. Jeg kjempespent. Du,
vi var redd här en liten stund för att för första prova så var det ingen här uppe i salen liksom och vi må ju ha fanklubben våras med men där kom de i specialdesignad t-skjorta och flagg. Okej, okay, stand by for the rehearsal. All I want is to be here with you. From the screen and also alive. What's the secret of this? You're so alive and you're full of positive energy. Oh, my God. Love it. Thank you. Will you marry me? Of course, it's not personal. It's great to be in all this. It's a great experience and I like my job, really. Thank you. Please, turn to my camera, please. Please turn to my camera, yeah. All of you. I can't get enough. Hur länge ska du filma, tänker jag. Det är väldigt pinligt. Ja, det är kämpflat, det kan jag göra. Det är nog med att få på där löshåret från India. Stackars jenter som må slita för att vi ska bli pen, eller de ska bli pen i Grand Prix. Men det ser väldigt fint ut.